Oppgave 2 og oppgave 2A var tolkning. Det gjorde vi I forrige time. Derfor går vi rett på oppgave B, som følgende spørsmål. Begivenhetene Bjørnar 1 og Bjørnar 2 uavhengig? Altså B1 og B2 uavhengig? Spørsmålstegn. Det vi skal finne. Hvordan angriper vi en oppgave der? Skal finne uavhengighet mellom to stokastiske variabler. En start kan være å slå opp I formelsamlinga. Alle tar med formelsamlinga og slå opp. Gi meg et sidetall på formelsamlinga. Er noen som har et sidetall? 30. 30 noen som foreslår? Skal se hva som står der. Der står det noe om uavhengighet, ja. Ja. Det var et godt forslag. Definisjon av uavhengighet. Dersom de uavhengige, hva da? B1 og B2 uavhengig dersom P av A gitt B. Men hva det snakk om I vårt sammenheng da? Da det Yes. Og dersom de uavhengige, så skal A og B bare være lik. B av 2 eller 1? 2, ja. Bra. Ok. Hva den karen der da? Per oppgitt I oppgaver, hvis vi ser på det. Hva den der? Hva den karen der da? Disse der to lik? Nei. Hva betyr det? De avhengige eller ikke avhengige? Stemmer. Her, da vi sa feil, her det mengder av begivenheter. Ja, da sa jeg nok sikkert feil, ja. Det mengder, dette her. Det Venn-diagram, så vi kan tegne det. Greit, bra. Det oppgave A og B på searcher, som spørsmålet kan legge til med supplybot. Da tror vi faktisk ser supplyboten, som kommer med forsyninger. Hva sannsynligheten for at bølgehøyden for både dag 1 og dag 2 for høy? Oppgave C. Hva vi skal finne der da? At bølgehøyden for høy begge dagene. Hva vi skal finne? Det en P-størrelse, eller en E-størrelse, eller en VAR-størrelse de spør om? Det en P. Hva det en P av? Skal være for høy bølge både dag 1 og dag 2, hva de spør etter? Yes. Bølge dag 1 for 2, og bølge dag 2 for høy. Så dette og. Ok. Hvordan angriper vi det her da? Skal vi ta og slå opp, jeg har lyst til at vi skal se på det oversiktsformelen I kompendiet. Nei, I formelsamlingen selvfølgelig. Noen som har et sidetall på oversikten? 31. 31 blir det sagt. Så hvis vi slår opp på side 31, så vi faktisk der, ja. En god oversikt. Og det de spør etter, det og-sannsynligheten. Det kanskje og-setninga da vi skal bruke, eller hva vi skal bruke da? Multiplikasjonssetninga, ja. Fordi at den øverste der, den her øverste på side 31, den sier at og-setninga gitt ved betinga
Hvis vi oversetter den her, hva blir det? P av? Ta A først. Det var A'en, det er B1. Gitt B2. Gange P av? Er dette her riktig? Hva som feiler? Hva er det vi kjenner? Er det 2-1 eller 1-2 vi kjenner? Ja, det er 2-1 vi kjenner. Det er 2-1. Men er 2-1, er det det samme som 1-2? Det er én ting i det kurset her som ikke er kommutativt, som ikke går an å bytte om. Og hva er det? Det er betinget sannsynlighet. Så dette her er den eneste størrelsen som vi ikke kan flytte rekkefølgen på. Så 2-1 er ikke det samme som 1-2. Men det her er fortsatt riktig, men problemet er at vi kjenner ikke det enda. Ukjent, eller vi kan finne den ved hjelp av en annen setning, men det er ikke hovedpoenget akkurat nå. Men det som er poenget er at det er denne 2-1 som er gitt, men her er det 1-2. La oss prøve derfor på følgende ting. Derfor. P av B1 og B2. Det er én størrelse og bare én størrelse som det ikke er lov å gjøre dette med. Og det er denne. Man har vel lov å gjøre det med og? Er 1 og 2 samme som 2 og 1? Ja, det er det. Dette er lov. Right? For 1 og 2 er samme som 2 og 1. Det gjelder. Men nå kan vi prøve å bruke multiplikasjonssetningen. Og da blir det her P av B2 gitt B1 gitt at vi vet B1. Hva er den? Og den? Prosent. Det er et godt spørsmål. Altså, P av B1, hvorfor kan det være 5%? Og skal vi se der. For i teksten så står det at P av B1 og P av B2 er like 5. Det er så oppgitt i teksten. Så dette var oppgitt i teksten, og dette var oppgitt. Og det her betyr det at sannsynligheten for at bølgen dag 1 er for stor er 5%. Og sannsynligheten for at bølgen er for stor i dag 2 er også 5%. Så det er like stor da, sannsynlighet da, for at det er for store bølger i de to respektive dagene. Men så skal jeg vise dere noe lurt. Og jeg tror ikke noe av dere tenker på. Se på følgende. Tenk hvis vi lager eksamensoppgaver av dette her. Det er en størrelse som ikke er kommutativ i det kurset her, og det er betinget sannsynlighet. Derfor, og det betyr at vi har ikke lov å bytte om 1-2, er ikke samme som 2-1. Men det er en sammenheng mellom den ene og den andre. Og hvilken setning er det, hvis jeg slår opp og sier 31 kompendiet, så gir sammenhengen
mellom de to respektive sammenhengene. Og som speilversjonene, om du vil. Nei, det ikke tvillingsetninger. Bayes lov, ja. Så hvis vi tar og setter inn Bayes lov her, skal vi ta og gjøre det. Hva er det Bayes sier? Hvis det her er A da, og dette er B, så sier da Bayes at AB er det samme som BA. Så tar vi en karen her. Det blir AB er det samme som BA, og snur om dette her. B2 gitt B1 gange. Men da må vi også gange med den der da. Hva skal stå her? P av B1 delt på P av B og B1 der. B2. Og så må vi ikke glemme denne karen. B2. Hva kan vi gjøre nå? Kansellere, ja. Så vi står igjen bare med en karen der. Er lik P av B2 B1 gange P av hva som overlever da? Bare en karen der. Hva kan du si om så to grønne? Det er det samme. Så vi har bare her, vi kunne ha gjort det på en måte her, og det er fortsatt riktig, men her måtte vi bruke, den her var ukjent, så der så måtte vi bruke Bayes lov, og da fikk vi faktisk det der. Så det jeg sier, dere kan velge om dere vil gjøre det på den ene eller andre måten. Men det her er kanskje det enkleste, tror jeg. Det er da at vi bruker at 1,2 er det samme som 2,1. Og da får vi det rett ut med en gang. Så jeg synes at denne er lettest, det er minst arbeid. Eller hvis dere vil, så kan dere bare bruke det her rett frem. Men da ser vi at denne er ukjent, men da må vi bruke speilsetninger om du vil, eller Bayes lov. Da kommer vi også i mål. Så om du gjør det på den ene eller andre måten, det er dere som velger. Neste oppgave. Hva er sannsynligheten for oppgave D? Hva er sannsynligheten for at eller sannsynlighet er de spør etter nå? Vi tror vi må viske litt i. Eller sannsynlighet. Hvordan sidetall vil dere slå opp på i formelsamlingen for å angripe den setningen der? Eller sannsynlighet. Det. Hva er det, hva er det oppgaven å spørre om? Ja. Skal vi se. Hva er sannsynligheten for at bølgehøyten er for stor dag 1 eller dag 2? Eller, hva er det de spør etter? Er det en P eller E eller var? Det er P, ja. Det er i hvert fall helt sikkert. Det er en P de spør etter. Og hva skal stå inni her da, når det er eller? P av? B1, ja. Smiley face. B2. Ja. Hvordan sidetall vil dere slå opp i formelsamlingen? 31, ok. Da slår vi opp på 31. Hva vil dere bruke da? Smiley face og? Addisjonssetninger. Jo, men addisjonssetningene sier jo bare noe om eller det. Ja, det er det vi skal spørre etter, ja. Ok. Skal vi prøve den da? Hvis vi bruker den, så blir det P av A, og A er B1. Eller P av
B2. Og så er det minus P av B1 og B2. Hva er den her da? 0,05, ja. Den der da? Og den her? 0,035. Legg merke til en ting. Som regel så er det sånn at når vi kommer litt lenger ut i oppgaven, så må vi bruke de foregående svarene. For vi kjenner jo nå òg. Ja, da må vi bruke òg. Og nå kan vi bare sette inn. Og da får vi svaret. ...0,065. 6,5% sannsynlighet. Neste oppgave er... Regn ut det der. P av B1 og B2 strek. Hva betyr dette her? Not, ja. Så hvis vi skal, hvis de hadde spurt spørsmålet tolk sannsynligheten, ja, det kommer faktisk på neste. Hva betyr dette her? Ja, men jeg tror ikke det var noen som hørte seg si det. Sannsynligheten for at bølgen på dag 1 og ikke høyden på dag 2 er for stor. At den er for stor dag 1, men ikke på dag 2. Så det her er sannsynligheten for at bølgen dag 1 er for stor, og bølgen er ikke for stor på dag 2. Hvordan setning skal vi bruke da? Hvilken sidetall skal vi ta først og fremst? Skal vi slå opp på da? 31 igjen. Hvilken formel da vil dere bruke? Total sannsynlighet. Ja, men total sannsynlighet sier det bare noe om P av A. Ja, vi kan bytte om, ja. Og hvis vi bytter om da på en her, hva får vi da? Ja, altså det vi gjør, det er denne karen her, er vi skal ha alene, og da flytter vi den karen der på andre siden. Så da blir det P av A, hva er det da? Hva er A med oss? B1, ja. Minus når den flyttes over, og så er det A og B. Hva blir det? B1 og B2, ja. Ok. Og hva er B1? Ja. Og hva er og-sannsynligheten? Ja, den fant vi jo der. 0,035. Og så regner vi ut det her. Og får 15. 0,015. Ferdig. Ok, neste oppgave, det er tolkningen av den har vi gjort, og vi kan gjøre det muntlig en gang til. Metoden er bare å starte derifra og lese oss bortover. Og huske på at P er sannsynlighet, og så er det bare å finne ut hva begivenhetene står for. Og hvis vi ser her, i oppgaveteksten, så er jo B-ene definert i oppgaveteksten, så sånne tolkningsoppgaver, det står i oppgaveteksten. Så det, hvis dere får sånne tolkningsoppgaver, så bare juble, for da står alt sammen til teksten. I hvert fall en gjeld mengde og sånne ting. Men ofte så har jeg sånn tolk hva E av X betyr. Og E står ikke for sannsynlighet, men E står for forventning.
Og da det spørsmålet hva som står inne i en da. For eksempel, de kunne ha spurt om det her. Og det her er en P, og dette er en E, og det er to forskjellige ting. Og tolkningen er selvfølgelig helt forskjellig. Dette er en sannsynlighet, og en sannsynlighet ligger mellom 0 og 1. Dette her er en forventningsverdi, og det kan være forventning av hva som helst, både positivt og negativt. Går an å ha negative forventninger? Så hvis en fortjeneste er negativ, hva det betyr? Det går i underskudd, ja. Det taper. Helt rett. Så den her, den kan være alle mulige verdier, mens denne kan være bare mellom 0 og 1. Og det betyr forventning av gjennomsnittet. Og da må vi se hva x er for noe i denne oppgaven. Da må vi bare se i oppgaveteksten hva x er definert som. Om det er antall solgte biler, eller hva det skulle være. Oppgave G. Det var følgende. E, F, G. Regn ut sannsynligheten for at bølgen ikke er for høy dag 2, gitt at den ikke var for høy dag 1. Og der er det en fotnote 5. Og ikke glem å se på fotnotene da, for det kan jeg avsløre her og nå. Det blir fotnoter. Det blir fotnoter 9. mai. Så ikke glem å se på fotnotene altså. For hvis du glemmer å se på fotnotene, så blir oppgaven mye vanskeligere. Oppgaven går ut på å finne begge notter. Det er det oppgaven går ut på. Bruk for eksempel definisjonen av betinget sannsynlighet. Ok? Finn. P av B2 not gitt at dag 1 er not. Da bruker vi fra tipset. Så bruker vi da at PA PA B2 not B1 not er lik. Og så bruker vi bare den setningen her da, så er oppgitt. P av B2 not og B1 not delt på P av B1 not er lik. Kjenner vi noen av disse her overhovedet? Er en av dem enten oppgitt eller har vi regnet på det i oppgavene tidligere? Det er to måter at vi vet ting på. Enten så er det oppgitt, eller så er det de tidligere oppgavene, oppgave A, B, C eller noe sånt fra før. Kjenner vi begge notene? Nei. Kjenner vi den ene noten da? Nei. Og så står det da, i telleren bruk tvillingsetninger, og i nevneren, eller hva som står her nå, vi skulle bruke deretter tvillingsetninger i telleren, og hvilke setninger hensiktsmessig bruker i nevneren. La oss ta nevneren først. Nevneren er det som står under. Hva er det her for noe? Not av en ting. 1 minus P av B, ja. Mel uten not. Ja. Hvorfor er det sånn? Hvis du har et Venn-diagram, sånn som det her, og det her er hele verden. Og så la oss si at det her er bølge 1. Så det her er den grønne her, det der. Hvor er B0 han? B0, og så B1-not, det er utenfor her det. Men den grønne og den hvite, det er jo hele verden. Slik at P av B1 pluss P av B1-not, det er lik 1, ja.
Det är alltid sånt att enten så sker den begivenheten eller så gör det inte. För det må vara normaliserat till en. Och hvis vi då sätter på den karen här på andra sidan så får vi P av B1 not är lik 1 minus P av B1 utan not. Right? För enten så är sker en händelse eller så gör det inte. Det är helt 100% säkert. Enten så sker en händelse eller så sker en händelse inte. Det är 100% säkert. Men så det betyder att den notten där är som så en minus den utan not. Okej, okay. Och så blir det bättre mycket tvillingsättningar. Ska vi pröva på det då? Hvordan sier så tvillingsetninger i formelsamlingen? 31 total oppsplitting, total komplement. Der er tvilling. Der er en tvillingsetning, ja. Og den sier at hvis vi åger to notta hendelser, så er det samme som en minus eller uten notting. Så det her blir en minus p av vi snur tegnet, så det er to ting vi gjør. Vi snur tegnet og tar bort notten. Snur tegnet og uten not. Og nå spør jeg spørsmålet, kjenner vi noen av disse her? Ser du sånn? Hva er denne for eksempel? Er det noe som er oppgitt, eller noe vi regner oss til? Oppgitt. Hva kjenner vi den her? Det her er eller sannsynlighet. Er det noe som var oppgitt, eller noe vi regner oss til? Regner oss til. Og det var 0, og da blir det her enkelt. For da blir det her 1 minus 0,065 delt på 0,05. Og det er kalkulasjonsarbeid, og så setter vi det inn, og så får vi 0,98. Er dette her et rimelig svar? Tack. Bra. Det kan inte stryka igen. För det att det är inte gange. Här står det minus, vet du, då kan du inte stryka igen. Det är bara ganging det är lov att stryka. Ska vi ta ett exempel? Det var ett bra poäng. Det var ett bra spörsmål. Vi ska ta här 3 gånger 4 gånger 7 delt på 3 gånger 4 gånger 7. Då kan vi stryka den trean där och den trean där och 4 mot 4 och 7 mot 7. Och då blir det här lik 1. Men hvis vi tar 3 minus 2 delt på 3 minus 1. Går kan vi stryka den trean där då? Det är inte lov. Så det är bara när det är ganging att det är lov att stryka ting. Och hvis vi såg på en Bayes lov fra, som jeg visket ut nå da, der var det bare ganging, det er en oppgave vi gjorde tidligere. Der hadde vi en konsolering som vi skrev her i forrige time, eller i stad. Og der var det gangingen i bildet. Men dette her, så prøv å diskutere litt svaret. 98%, altså nesten helt sikkert. Er det rimelig at dette er nesten lik 1 eller nesten lik 0? Vi må ha en feeling med svaret. Er det her rimelig? Altså 98% sikkert, det er nesten helt sikkert. Hva som er nesten helt sikkert? 2%, ja. Men hva er som er nesten helt sikkert? Det er riktig. Og det hun sa var følgende. Det er da, det som er 98% synlighet, det er sannsynligheten for at gitt at vi vet at det ikke var for høy i bølgedag 1.
Hva er da sannsynligheten for at det ikke er for høye bølger dag 2 heller? La oss ta et lite eksempel. I dag er det kjempefint vær. Eller, ja, eller sagt på en annen måte. Gitt at vi vet at det er kjempefint vær i dag, for det vet vi jo. Hva er sannsynligheten for at det også er fine vær i morgen? Gitt at vi vet at det er stjernefint i dag. Jeg er rimelig sikker på at det blir fine vær i morgen, fordi at jeg vet at det er fine vær i dag. Så gitt at jeg vet at det er fine vær i dag, så jeg er rimelig sikker på at det blir fine vær i morgen. Men hvis de nå tar alle 365 dagene i året, og så tar de en kule, og tar de urnemodellen, og så tar de 365 dagene her, nede i kulene her nå, og så rører de godt om. Og så trekker jeg, gitt at de ikke vet noe som helst, om noe som helst dag, og så bare tar de og velger en tilfeldig kule av de 365, og ser hvilken dag er det, og hvordan vær var det på den dagen. Da kan det være alt fra snø, til høljeregn, til storm, alt mulig rart det kan være. Og da er det ikke sannsynlighet, da er det ikke 98% sannsynlighet for at det er fine vær. Da er det bare tilfeldig utvalg, og da kan det være alt mulig rart. Så da vet vi veldig lite, egentlig. Men, gitt at vi vet at det er fine vær i dag, altså vi vet det her, hva er sannsynlig at det også er fine vær i morgen? Gitt at vi vet at det er fine vær i dag, ja, det er rimelig sikker på at det blir fine vær i morgen. Så det er det betinget sannsynlighet betyr, at vi vet ting. Det var hele sannsynlighetsoppgaven. Hvis oppgave 1 hadde vanskelighetsgrad 3 av 10, hva stor vanskelighetsgrad hadde en her? Lettere eller vanskeligere? Vanskeligere. Litt vanskeligere, ja. Ja. Der? Åja, det har jeg gjort. Det... Vi regner på det, men når det er ikke fine vær inni, så er det... Ja, veldig godt spørsmål. Her står det 2-1, og her står det 1-2. Det er alltid lov det, så lenge det ikke er betinget. Altså, så lenge det er og, eller hva sånn, så kan du snu om på ting. Så det er ikke så farlig, akkurat det. Men her er det kjempefarlig. Her er ikke lov å snu om. Så her. Jeg skal si. Bra spørsmål. Dette er rekkefølgen avgjørende. Her er den avgjørende. Slik at det som står her, da må det samme rekkefølgen stå der, tilsvarende. Men den der i seg selv, der kan vi snu om. Så det er altså bare den betinget sannsynligheten vi må være forsiktige, og det er der Bayes lov kommer inn i bildet. For det kunne vi også kalt, hva er et annet navn for Bayes lov, hvis dere skulle ha kalt Bayes lov noe annet enn Bayes? Hva har du ville kalt det? Slå opp på side 31 og finn Bayes lov. Jeg har et forslag til navn, jeg tror jeg sa det tidligere. Jeg vet ikke om jeg skrev det før. Bayes lov. Et annet navn. Spesielle brødre. Ja, det er ikke så dumt. Spesielle brødre, men jeg vil ha faktisk et litt bedre beskrivende ord. Det var et veldig godt forslag. Spesielle brødresetninger var ditt forslag. Men jeg har enda bedre. Speilsetninger. Speilbrødre. Så hvis dere her får dere plass til det på side 31 i formelsamlingen. Får dere plass til det her? Speilsetninger.
Hvorfor kaller de Bayes lov for speilsetninga? Fordi det ikke er kommutativt, ja. Fordi at, hvis vi ser her, det som vi henspiller på er at AB-bror, det er en sammenheng mellom AB-bror og BA-bror. De er speilvente versjoner av hverandre. Og den sammenhengen mellom speilbrødrene. Derfor vil jeg kalle Bayes lov for speilsetninga. Ok. Da har vi gjort to oppgaver, så vi bruker cirka en time per oppgave. Det går jo helt etter planen, dette her. Så på torsdagen så tar vi de to siste. Vi har 4 timer. Om det blir 4 oppgaver i år, det tror jeg, det er ikke sikker på enda. Om du har 4 timer her, og 4 oppgaver, så da er det greit. Skal vi se. Det der er øving 7. Skal vi bare se litt frem på den her. Se, det her er kjempehott, altså. Det jeg kommer til å si nå. La oss se på denne her. Oppgave 1. Det er tabell, det. Det er tabell. Så skal vi løse oppgave 7 i prinsipp uten å gjøre eneste ting. Oppgave 1 er tabell. Og så spør de om E av D. Hvordan skal vi gjøre det? I prinsipp. Det er ikke en tabell. For Daviden, som er altså demand, altså antall aviser som etterspørres per dag, og Daviden er gitt i en tabell. Og så skal vi regne ut E av det. Hvordan gjør vi det i prinsipp? Definisjon, ja. Bra. Ferdig med oppgave 1. Oppgave B. Stokastisk variabel. S er lik hva for noe? Den er lik min. Min av David og Q. Hva er David for noe? Er det en stokastisk variabel, eller er det ikke stokastisk? Stokastisk. Så det at høyre siden er stokastisk, hva må da venstre siden være? Stokastisk. For en ligning, hva betyr det? Jo, en ligning betyr at venstre siden er lik høyre siden. Så hvis høyre side er stokastisk, da må venstre side også være. Ferdig med oppgave B. Viser sannsynligheten en gyldig sannsynlighetsfordeling. Hvordan gjør vi det i prinsipp? Pluss alt, og hva skal det bli? 2,1? 1. Ferdig. Finn E av S. Hvordan skal vi gjøre det i prinsipp? Når S-en er gitt ved det her. Ja. Men hvis vi ser på den her, da har vi forventninger av... Ja, der ser du. Og så får vi oppgitt S-en der, og vi skal finne E av S. Hvordan gjør vi det? E av S, for S-en er også gitt ved en tabell. Akkurat samme som i stad, det er jo samme oppgave. Det var lite fantasifullt altså, av forfatteren. Men det var enkelt da. Ok? Og så skal vi sammenligne og forklare, det er greit. Og så skal vi finne den der. Pien er gitt ved der, som er fortjeneste. Og vi skal finne forventet fortjeneste. Hvordan gjør vi det? I prinsipp. Er det tabell da, eller vi skal finne forventning? Er det tabell da, eller er det formeloppslag, eller? Hvis vi ser her. Hvordan oppgave var det her? Oppgave F. Ja. Vi skulle, pi av Q var oppgitt som
R ganger S minus V ganger Q. Er det her stokastiske variabler? Nei, den er det, ja. Så det her er fortjeneste, sant? Pi fortjeneste, stemmer ikke det, økonomer? At pi er ofte fortjeneste? Har dere brukt det som notasjon? Ja, det er det samme. Vi kunne ha sagt, det her da, som f av q, f av fortjeneste, er lik r ganger s minus v ganger q. Det er samme tingen. Men jeg tror at noen økonomer bruker som pi, da. Ja, det er same thing. Ok, men vi skal finne e av den der, da. Skal vi bruke definisjon, eller skal vi bruke formel, eller hvordan kan vi angripe det her? Formel, ok. Hvordan formel? N ganger p? Lambda? Hvordan formel? Gi meg et sidetall på formelsamlinga. 37, ok. Hvordan formel skal jeg bruke der? Fem tolv, ble det sagt. Ok. Ja, hva har 5,12 med det her å gjøre, da? Forventning. E av pi, da, for det er det jeg snakker om, ikke sant? Hva gjør vi nå? 5,10, ok. Hva skjer nå i neste omgang? Ja, jeg tror du har helt rett det du sa. Du skal ta e av en sånn ting. Og hva er pi for noe? Så at vi e da. E. Hva skal stå inni her? Yes, da bytter vi jo pi-en, for pi-en er jo gitt ved dette, for tjenesten er jo gitt ved ta. R ganger s minus lille dobbelt ganger lille q. So what? Hva har 5,12 med ta å gjøre? Er den satt utenfor, ok. Hvorfor det? Men jeg ikke ta en stokastisk variabel da. Nei, det er en konstant dette. Det er en a, det er ikke sant? Og den bare flyger utenfor. Hva er det her da? Utenfor den, ja. Hva er det eneste en virker på? S, ja. Fordi at det er stokastisk variabel. Så dette her, det blir R går utenfor, og så E av S minus E av det her. Det er jo ingenting, så denne går utenfor. Og kjenner vi dobbelt det? Ja, den var oppgitt. Og den var dobbelt V, hva? 5. Og Q da? 3. R da? E av S da? Den fant vi i tidligere oppgave, den her. Den fant vi jo foran. Slik at det å finne e av denne, da har vi jo alt sammen, for den og den kjenner vi, og den fant vi i oppgave tidligere. Det er typisk teknikk å lage oppgaver på, altså. Jeg lurer på om jeg sier for mye nå, altså. Det er at det her er jo en størrelse vi fant i oppgave foran, eller foran der igjen, tidligere. Slik at det å finne e av den der, det er egentlig bare å kombinere gamle ting som vi kjenner. Oppgitt, tidligere oppgave, oppgitt. Ferdig. Det her, oppgave 2, på sovfordeling. Og noen som var litt skuffet over at vi ikke så på alle fordelinger. Jeg vet ikke hvem det var. Men da tenkte jeg at vi kan ikke skuffe folk. Så jeg laget en oppgave med på såfordeling. Og her er sånn typisk ting, summen av ting. Den her er viktig, altså. Summen av ting. Og her skal vi regne ut sannsynligheter. Og så tegner jeg Venn-diagram. Ok, fyller jeg tabell. Logistikkoppgave, har jeg tabell igjen. Det er jo fole kjekt, for da vet vi at jeg skal bruke definisjonene. Så her lyser definisjonen lang vei.
Och så är summan av ting igen. Detta är en gjenganger, ser vi alltså. Att vi har en variabel som är summa av många. Och summa av många, det måste vi veta hur vi ska hantera. Det måste vi veta hur vi ska hantera. Och vi ska hjälpa dere nu i 10 minuter på I och Galina och vi ska hjälpa dere med detta där. Så är det näst och så är det sån tabelluppslag och omvänt tabelluppslag, bägge två må vi kunna. Nästa logistik. Här är det inte tabelluppslag. Vad ska jag här då? På den sista uppgave eller uppgave 4 med Tahiti festivalen I Kristiansund. Binomisk där ja, där är det formel. Och då visst du spör frågsmålet vad är e av x? Då är det Nils gånger Peter, NP. Då släpper jag bruka definition. Då är det bara formel. Och hur som sidetal står det I kompandie? I med sidetal. Formel haft jag menar, sida 61 blir det sagt. 61 Där ja, 61 NP. Och här ser du då är ting annorlunda för här är det inte en enaste tabell. Oj och så är det favorituppgave då, uppgave 6. Där är det tabell igen. Men där är det observationer. Så en annan typ av tabell. Detta där är inte p-tabell. P-tabell är något annat för det har med stokastiska variabler att göra. Detta här är något helt annat. Vad slags typ av tabell är detta här då? Kapitel 1 eller 7 eller 3 eller regression ja. Men det här är bara observationer, faktiska observationer. Det är inte sannolikhetsfördelning detta där. Det är inte p-tabell detta där. Det är bara faktiska observationer mellan x och y, faktiska observationer mellan pris och areal på lägenhet. Det är faktiska observationer. Och så ska vi finna då har vi också en ska finna sammanhang mellan pris och areal och vi kan bruka Excel. Och så ska vi finna x bar och y bar. Alltså jag kapitel 1 frågsmålet. Då har vi satt in och brukat tabell x bar och y bar. Brukat definition av x bar och definition av y bar. Och så ska vi finna sx I andra. Har vi formel för det eller definition vi ska bruka då? Sx I andra. Hur ska vi angripa den I princip? Vi har uppgett en tabell och tabellen ser sån ut. X och y där. Ja, det ska vara en y här faktiskt. Ja, här ska det vara en y. X där och y där. Så där har vi uppgett en tabell och vi ska regna ut Sx I andra här nu. Hur gör vi det? Definition, ja. Och det var den vi skrev upp I tavlan I stad. Och vi ska räkna ut kovariansen SXY. Vi brukar definitionen då. Och vi skrev upp formeln I uppgave 1, gjorde vi inte det? Finn regressionslinja. Jag vet inte om detta är hot, alltså, så vet jag inte. Alltså. Regressionslinja, ska vi finna den? Och då kan vi förutså ting. Och R I andra, ja. Vad är det för något? R I andra I regressionssammanhang. Vad är det för något? Det är ett ord. Vad är navnet på R? Styrke, ja. Jag vill ha sagt något mer än det. Förklaringsstyrke eller förklaringskraft. Och hur kraftig förklarar den här verkligheten? Det är spörsmålet. Okej, och den R I andra då? Kan den ha vilken som helst värde? Ja. Från 0 till 1 blir det sagt. Varför är det inte från minus 1 till 1 då? Går inte av negativ då? För det är I andra. Och det kan inte vara negativt. Så det går inte att förklaringskraft är negativ. Det går inte att snacka om. Men det går inte att snacka om en förklaringskraft som är 0. Då är det ingenting. Eller 1. Då är det max. Okej. Okay. Och så en liten ting jag ska finna här nu.
så har jeg tatt en utskrift av Excel-dokumentet. Følg godt med nå. R i andre står jo her R square. Dere vet at square er i andre. Der står svaret på R square. R square står der. Så vi kan regne ut for hånd. Det vet vi hvordan vi gjør, bare putte inn definisjonen, og vi har jo tabellen. Men her har vi faktisk svaret. Så vi kan sjekke svaret vårt. Og får vi noe annet enn 0,94, da har vi gjort en feil. Sagt på en annen måte, vi skal finne også en regresjonslinje. Og regresjonslinje, den er på formen... hva var det for noe regresjonslinje? Var på formen... hva har vi kalt regresjonslinja? Y hatt var det ikke det? Er lik alfa hatt pluss beta hatt gange x i... Var det ikke sånn? Stemmer det? Hva hattene står for? Hva står hattene for? Det står for estimat, sa hattene. Og derfor er det, dette er et estimat, og dette er et estimat, og dette er et estimat, men hvorfor er det ikke hatt på x-siden? Hvorfor er det ikke hatt der? Hvis det her er da arealet, sant? Det her er areal, og så dette er pris. Jo, for da er saken her, la oss si da at hvis vi skal finne prisestimatet for leilighet på 100 kvadrat, altså at vi vet det er det vi bestemmer oss for å se på. Vi bestemmer oss for å se på en leilighet på 100 kvadrat. Da er den 100 kvadrat. Hvor mye vil da den estimerte, predikerte prisen være? Jo, prisen vil være estimert til så og så mange millioner. Men vi bestemmer oss for å se på en leilighet på 100 kvadrat, og det er ikke noe estimat. Men den prisen som den linja her forutsi, det er et estimat. Det er en prediksjon. Men det her er det vi bestemmer oss for, så dette er ikke noe estimat. Alfaen og betaen. Den står også her. Og der står koeffisientene. Så den alfaen og hatten, hvis dere får noe annet for alfa-hatt og beta-hatt enn 190 og 41,65, da har dere gjort en regnefeil. Her står svaret. Hvis dere leser ut det riktige av tabellen fra Excel, så betyr det at Excel gjør dette her for oss. Men vi begynner å bli så flink at vi vet hva som foregår behind the scenes, altså hva Excel gjør i bakgrunnen. Så de dataprogrammerene som satt i bakgrunnen og programmerte dette her, den plotta inn disse formlene i Excel. Når Microsoft og Bill Gates programmerte Excel, så snakket de med statistikere og plotta inn denne formelen. Så det eneste vi trenger å gjøre, det er å ta og plotte inn tabellen inn i Excel, og så får vi ut svaret. Og her har de printet ut dette her. Og la meg ta og gjøre det, for det tror jeg er godt anvendt tid. Nei, det skal vi ta etterpå heller. Men her ser vi svaret. Og hvis vi får noe annet enn dette, for alfa-hatt og beta-hatt, så vet vi at vi har gjort en liten regnefeil, og må sjekke beregningene våre en gang til. Dette her tror jeg er den hotteste timen dere har hatt, altså. Da er jeg og Galine her og hjelper dere med øving 7.